De hadde tatt turen fra Tirana for å følge sitt lag på Marienlyst i Drammen. Og etter bare to minutter kan bronsevinneren fra den albanske superligaen ta føringen i sola. Men Espen Bugge Pettersen er allereie varm og kampklar. Godse vil ha slutt på elendige norske e-cup-resultat. Og tar leien etter 19 minutter. Kornen fra Øyvind Storfjord til Lars Kristoffer Vilsvik som putter 1-0 til Godse. Etter pause og Godse triller ball på krøllgraset. Og slik dobler Marvin og Gunjimi leinga halvvegs i andre omgang. Men like etter gjør Godse-forsvaret det litt for enkelt for motstanderen. Dermed kommer det viktige bortemålet, og da blir det selvsagt albansk glede i Norge. Men heimelaget slår tilbake, igjen ved Lars Kristoffer Vilsvik. 3-1 som er et brukbart utgangspunkt før returoppgjøret i Tirana.